Hallo? Hallo? Altså, vi må ha det som basis. Vi kan ikke være på forskjellige steder hver gang nå. Vi må tilbake på ferie. Til ja, vi må tilbake til hytta. Men det er bare om vi skal, hvis vi skal gjøre noen andre ting. Ja, campingplass. Sutter, kanskje? Heisan, her Hei. Er dere! Det var ingen åpner. Nei, vi gjorde ikke det. Men vi går ut og banker på en gang til, så kommer vi. Nei, sånn. Nå er jeg vi holder på å snakke om et nytt, altså et nytt plott på en ny Tim & Co-bok. Ja, flere plott. Og så det viktigste vi snakker om er vel om vi må låse det fast til Soltoppen, hvor vi, de bøkene vi har skrevet herfra. Det blir jo, hvis det blir forbrytelse på Soltoppen hele tiden. Vi håper jo på 10 bøker da, i hvert fall. Da blir det spesielt, da vil ikke jeg dratt dit til slutt. Men vi må ha med de samme karakterene. Det er liksom litt av greia, at vi har liksom etablert et univers med en del karakterer som skal med. Men hva med denne boka da? Pil og bue-mysteriet? Ja, den hadde vært veldig morsomt å skrive da. Det her. Men det har vi å se på samme måte som alle. Vi, først så prater vi, diskuterer vi, og så blir vi enige, og så skriver vi litt sånn på... Hva heter det? På... Frem og tilbake, litt sånn... Ja, på, hva heter det? På snerk, holdt jeg, det heter jo ikke. På stafett, ikke stafett, heter det. På snerk? Det er en sau. Det er en gyngesau. Ja. Og den husker jeg, for den tok jeg med fra København, da min søster var 3 år, og jeg var 11. Og så var vi der på... Du var ikke med, for mamma og jeg og Hanne var alene. Hvis det var mamma som bar den på toget, så var ikke jeg med. Det er mannen bak Pil og Bue-mysteriet, faktisk, det er Mathias. Det var jo Mathias det. Det var min yngste sønn som sa, kan dere ikke skrive om et Pil og Bue-mysterium? Så sa vi, jo, det kan vi gjøre. Ja. Og det var, ikke sant, det som vi prøver på, er jo å få det til å gå opp. Nå, i denne boka er det jo denne Pil og Bue-konkurransen som avgjør, og ikke minst denne flotte pokalen som er satt opp av, og betalt av den gjerrige Kurt, og som han veldig gjerne vil at en i hans familie skal vinne tilbake. Ja. Er det noe annet? Hvis vi har fotballspill? Go! Men du gir den liksom til Hilde på en måte. Ja. Der! Det er ikke lov å snurre rundt. Nei! Du snurrer! Nei, nei! Du driver og snurrer rundt. Det gjør han alltid. En gang til! 2 minutter, Hilde! Nei, 1, 2, 2. Nei, 2 minutter.